Nyheter og aktiviteter fra markedsavdelingen i Amfi. Også i 2013 er målet vårt å skape omsetning på sentrene våre og være kjedenes viktigste salgskanal. Vi vokser stadig og har per i dag 70 kjøpsentre fra nord til sør. I 2013 vil vi gjennomføre flere felleskampanjer, og vårt ønske er at din kjede deltar aktivt i disse. Prisfestdagene er populære og går av stabelen vår og høst fra 12. til 16. mars og 15. til 19. oktober. Dette er Norges største priskampanje, og den er obligatorisk på alle Amfi-profilerte sentre samt de fleste sentre som Amfi forvalter. Prisfestdagene markedsføres massivt. Det er mengder av gode tilbud og morsomme aktiviteter som gir mange flere besøkende og mer penger i kassa. Kampanjen skaper et stort engasjement, og i tillegg til noen sentralstyrte aktiviteter blomstrer kreativiteten rundt omkring på sentrene. I år lanserer vi også en ny felleskampanje. Trenddager. Med trenddager vil vi synliggjøre Amfi som et sted for inspirasjon og fornyelse. Kampanjen vil gjennomføres vår og høst på alle Amfi-profilerte sentre. Men tidspunkt og varighet bestemmes individuelt. Kundeklubbene blir stadig viktigere, og gjennom disse kommuniserer vi direkte med 200 000 medlemmer. Vi skreddersyr informasjon og sender ut tilbud på SMS og e-post. Medlemmene mottar digitale rabattkuponger, og det arrangeres eksklusive kundeklubbkvelder. På hjemmesidene våre, amfi.no, kan kundene blant annet enkelt finne sitt senter. Vi samkjører og kan tilrettelegge informasjon om kampanjer og tilbud fra din kjede. Det finnes også en oversikt og informasjon om hver enkelt butikk på de enkelte sentrene. Dette er selvfølgelig også mobiltilpasset, og vi arbeider med integrering av mobil, hjemmesider, kundeklubb, gavekort og andre aktuelle tjenester. Og sist, men ikke minst, vi vil at kundene skal finne butikken din. Derfor har vi nå utviklet vår egen Wayfinder-app. Amfi-senterne er kanskje den viktigste salgskanalen din kjede har, og i markedsavdelingen arbeider vi kontinuerlig med å skape trafikk som bidrar til omsetning i dine butikker. Å legge til rette for og henge med på Amfi-kampanjene vil garantert gi en enda bedre butikk. Ønsker du å ta en prat om dette, kan du kontakte markedssjef Marita Forseth, markedsrådgiver Linn Verdal Schei eller markedskoordinator Beate Møkkelgjerd. Amfi. Norges største senterfamilie.